Nå har jeg akkurat passert kommunegrensa til Vardø. Og hvor i all verden ble Vadsø av? Jo, den kjørte vi bare rett gjennom. For jeg skal til Vadsø og ha service på bilen. Så derfor tok jeg en sjanse og kjørte til Vardø først. Og det er fint oppi her. Det er ikke noe annet snakk om. Men det er avstander. Ja, jeg kan godt si hvor jeg skal hen og alt sånt noe, men på neste gang så blir det forandringer allikevel. Men nå er det Vardø denne gangen, og så er det Vadsø. Og så blir det ned til Nesseby kommune, og derifra over til Sør-Varanger. Det vil si, da vil jeg si Kirkenes. Og ned til, ja, glem det. Det kan bli forandringer. Men nå er jeg i hvert fall på vei til Vardø. Og her skjer det noe. Eller kanskje det ikke gjør. Og så var det rødt lys også. Og det var jo sånn. Da står vi her. Jeg synes det siste røde lyskrysset var jo det siste lyskrysset, nordligste lyskrysset. Det er i Tromsø, men det er et her også. Men det er kanskje ikke permanent. I 75. Det er jo litt artige ting med disse her veiene. Da kan du komme langt. E75, den er ca. 4300 kilometer. Og den starter litt grann til høyre her, sånn. Og så går den 207 kilometer i Norge, og da kommer den i Finland og ned til Helsinki. Men så hopper den over Estland, Lettland, Litauen, Estland, Latvia, Litauen. Og så starter den igjen et veikryss i Polen, og så kan du følge nedover gjennom Slovakia, Ungarn, Bosnia, og ende opp i Kreta. Altså du står i enden her i Vardø, og så kan du ende opp i Kreta hvis du bare følger veien.
Nå er jeg på Odden i Vardø. Jeg tror jeg blir her i 2 netter, men jeg er liksom ikke helt alene her. Det er litt sånn småtrafikk. Og det er en bunker der nede som jeg skal undersøke litt. Det er et par sånne krigsminner her. Jeg tenkte at jeg skulle prøve å komme bort på festningen i morgen også. Så da har du Vardø sentrum den veien der. Og så kom ikke danskebåten, Hurtigruta. Og når den var rett ute her, da tuter den. Fytti katten, jeg trodde jeg skulle sette kyllingen i halsen. Jeg skvatt noe så alvorlig. Ja, nei, men nå sier jeg at nå er det nok for nok. Det er noen som kjører litt større enn andre, og så har den en 6-hjuling i hengeren. Men så har vi Vardø sentrum der. Og så ligger festningen der borte. Og ja, da tenkte jeg at det er ikke noe vits å kjøre. Det er jo 20 minutter å gå. Så da tenkte jeg at jeg skulle gå dit. Kommandantboligen som ble bygget på 1700-tallet. Den buska der mener at det er blitt fortalt at det var en soldat som planta den på 50-tallet. Og i lang tid så var dette Vardøs eneste busk. Nå har de jo begynt å plante busker litt inn i forskjellige tregårder eller hager. Og denne pakker de pent inn hver vinter for å beskytte den. Magasinet oppført i 1737. Jobbet fælt i 1737. For det brønnhuset der satte de også opp da. Det var også oppført i 1737. Og det var et bedehus. Det røde huset, ladetøyhus, oppført i 1740. Og så er det Kruttønnehuset, som er oppført i 1737. Det lange, hvite huset der, det er også oppført i 1837 som Slaveriet. Og det er ombygd i 1812. Det er huset Korps de Garde. Det er også oppført 1737. Det ble ombygd i 1813. Den der kapteinhuset
kommandanthuset her. Det ble jo også oppført i 1737. Og så ble det ombygd i 1810. Da tror jeg nesten jeg skulle fått med alle hus som er innenfor den åttekanta muren. Som ble oppført i, var det 1734 til 1737. Det huset der, det er jo inngangsportalen. Og det er arrest og vakt. Det ble også oppført i 1837. Så det var jo en rimelig byggeaktivitet her da. De der er jo litt mer moderne. Nei, så det er jo det at kirken ble bygd i rundt 1307. Og så bygde de dette for å beskytte kjerka. Det er jo litt Vardøhus festning, som er verdens nordligste, og da må det jo også være Norges nordligste og Norges østligste festningsverk. Den ble bygget første halvdel av 1300-tallet, antageligvis i 1307, da Norge var i konflikt med den russiske republikken Novgorod. Navnet Vardø ble nevnt første gang i islandske tekster i 1307. Da kong Håkon 5. Magnus, som da var Norges konge mellom 1299 og 1319, beordret erkebiskop Jørund av Nidaros til å reise til Vardø for å innvie det som de først kjente kirken i Vardø. Festningsverket var bygget for å beskytte kirka. Den åttekanta festningsverket ble bygget mellom 1734 og 1738. Og nede på plassen her er det sånn der frisbee-golf. Omtrent beint ut mot havet.
jeg vel gått snart hele runden oppå her. Ja, der har vi jo vaktbua igjen der. Og så har vi noen nye stående der. Men det er ikke de som vi så i stad. For de vi så i stad, den er jo på andre siden av vaktbuen. Men har de tenkt å skyte inn i byen? Det er jo... Sånn. Ja. Vi sier det var det der, vi. For nå har jeg gått runden. Begynte her på 1300-tallet. Det er liksom ei øy helt ute i havgapet. Så det er et litt fascinerende sted. Nå er det sånn Geir ikke vite hva han gjør igjen. Jeg så dette rare greiene her. Jeg vet overhodet ikke hva det er. Men jeg skal se om jeg kan komme meg inn. Øya er ikke så veldig lang, det er en ish 5-6, sånn cirka heter det på norsk, 5-6 kilometer. Men den der var jo litt spesielt kul. Dette trodde jeg nesten ikke jeg skulle oppleve i Vardø. Det er for det første nesten vindstille. Og så er det over 20 grader varmt.
Er det helt mulig? Det Det hadde jeg aldri trodd at jeg skulle få oppleve. Det er bitte grann bris bare. Men jeg går i T-skjorte i Vardø. Det er jo helt ubeskrivelig. Det er bare ikke helt sol ennå. Ellers så ingenting å klage på. Og så den merkelige skulpturen bak, da. Ja, ja, som vanlig, ja. I dag tidlig så var jeg kjempehappy. Med 20 grader og nesten ikke vind. Det skulle jeg kanskje ikke ha vært. For nå blæs det. Kanskje ikke så mye for de som bor her. Men for oss turister så blåser det litt vel mye. Det piper i takluker og rister litt i vogna. Ellers så går det jo rimelig greit. Så Vardø er værutsatt, ja. Det er ikke så mye som tar imot her. Ja, men da tror jeg tar kvelden, for dette her. Og så setter jeg i morgen. Er det Vadsø. Vardø kommune, Finnmark fylke, grunnlagt 1838. Administrasjonssenter er Vardø. Innbyggernavn Vardøværing, eller Vårøyværing. Det er på 600,61 kvadratkilometer. Det har en befolkning på 1933, som gir en befolkningstetthet på 3,3 innbyggere per kvadratkilometer. 1109 husholdninger i kommunen.